Hvorfor vil du være med på Farmen 2019? Jeg lager en video om det. Hvorfor vil jeg være med på Farmen 2019, egentlig? Jeg vil være med på Farmen. God morgen alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video. I dag skal jeg gjøre en veldig morsom video. Ok, så hvis du ikke har fått det med deg, så har Farmen Kjendis endelig lansert hvilke deltakere som skal være med. Og der skal blant annet Hanne Martine være med, Pernilla Gunnarsson, Gunilla, jeg vet ikke, noe sånt der. Adrian Selvold skal være med, Per Sandberg, veldig mange morsomme personer skal være med. Og det er litt morsomt faktisk, fordi når jeg var hjem nå for to uker siden, er det noe sant, så sa søsteren min at hvis jeg skulle få flere subscribers, så burde jeg enten melde meg på Paradise Hotel eller Farmen. Som er veldig morsomt, og jeg vurderte nesten å melde meg på Farmen, for jeg tenkte sånn, det hadde vært litt gøy egentlig, for jeg har ikke sett når mange influensere har vært med på Farmen. Jeg vet, Dennis Vareide var med. Har ikke han vært med? Men ja, jeg tenkte sånn, hadde det vært litt gøy egentlig. Og så, nå har de lansert at på Kjendisfarmen skal Hanna Martine være med. Jeg gleder meg så sinnssykt til å se henne på Farmen, og på å se alle de andre deltakerne. Så i dag så tenker jeg at vi faktisk skal melde oss på Farmen, fordi søsteren min tagget meg i Farmen på Facebook, hvor de la ut, drømmer du å være med på Farmen, eller kjenner du noen som har lyst til å se Gård til høsten? Så i dag skal vi gjøre akkurat det. Jeg er veldig spent egentlig. Farmen virker så sykt gøy. Jeg har sett på det alltid når jeg var lita, og når jeg har blitt større, så har jeg dessverre ikke følt med så mye på det. I år derimot så skal jeg selvfølgelig følge med på det, når Hanna Martine og alle er hjemme. Så jeg tror Farmen virker sykt morsomt. Jeg bare tror det at en av tingene jeg ikke kjenner så veldig flink på, er sånn typ tvekamp og ukesoppdrag. Fordi jeg er egentlig ikke så veldig bra anlagt av meg. Jeg tror ikke jeg hadde fått til bra å stoppe med melkespann, eller med sånn her øksekast. Jeg tror kanskje jeg kunne hjulpet meg ganske bra på sånn kunnskapsdel, fordi at jeg har sett Farmen så mye, at jeg husker, eller har lært en del av de spørsmålene som er med der. Drit med det, jeg skal melde meg på uansett, så la oss melde oss på Farmen. Skal vi gjøre det? Ok. Det var det her søsteren min tagget meg i, som var sånn her Farmen-video. Nå har jeg satt opp den profilen her, så skal vi egentlig bare fylle den ut sammen. Bruksvilkårene, jeg håper jeg er gammel nok til det her. Samtidig at selskapet kan lagre mine personopplysninger for 3 år. Ja. Det må du bare gjøre. Profil, ok. Fornavn. Trine Veidal. Fødselsdato. 25. desember 1999. Er jeg gammel nok? Hvem er minst 17 år? Kan du være helt ned til 17 år for å melde på Farmen? Det er jo en barn. Nei. Yrke. YouTuber. Utdanning. Nei, ikke høyere utdanning. Tulla. Videregående. Dialekt. Dialekt? Jeg vet ikke om jeg har spurt om dialekt på Farmen, religion. Nei, ja, kristendom. Høyde. 1,65. 4. Vekt. Jeg har jo ikke veid meg siden sånn, jeg er på videregående. Hvordan skal jeg vite hvor mye jeg veier da? Ok, vi sier 70. Instagram-konto. Jeg vet ikke om jeg har spurt om Instagram-konto. Ok, la oss ta et bilde av ansiktet ditt. Vi tar Tinder-bildet mitt. Tror du ikke? Helfigur. Skal vi ta det her som er skikkelig sånn her med i Bali, feeling myself? Eller skal vi bare ta den vanlige treningsbildet? Dette viser at det er sassy, så vi tar det. Vi tar det. Jeg har ikke sikkert ikke utvalg med uansett. Valgfritt bilde. Hva skal jeg ha med valgfritt bilde da? Skal det liksom være et morsomt bilde? Skal vi ta det av meg som ber i Bali? Hva mener jeg med valgfritt bilde? Jeg skjønner ingenting. Skal vi ta det der hvor jeg spiser pølse? Synes dere det var fint? Vet du hva, vi tar det her, for det er bare litt sånn morsomt. Fy, for stort. Kødde du? Hvordan får jeg det mindre da? Åh, Gud, det skulle jo ikke være enkelt, nei. Nå føler jeg skikkelig stort press på meg på å finne bra bilde. Ok, vet du hva, det blir det av meg som ber, altså i Bali, tror jeg. Da har vi det klart. Jeg legger da frem meg 10 minutter, og jeg er kun på profil enda. Ok, neste. Nå er vi videre på spørsmål. Svar ærlig og utfyllende på spørsmålene, så vi får best mulig inntrykk av det. Jeg søker selv. Søker du sammen med noen? Nei. Hvorfor vil du være med på Farmen 2019? Jeg lager en video om det. Hvorfor vil jeg være med på Farmen 2019, egentlig? Det var masse spørsmål, og fy brede. Dette synes jeg tar en tid, ser jeg. Hvorfor vil jeg være med på Farmen? Jeg vil være med på Farmen 2019, for jeg vet at jeg kan skape mye bra TV. Og hørte at det skal være en del kjekke gutta. Ok, nå må jeg forklare litt her. Grunnen til at jeg skriver det på søknaden er fordi at de la ut på Facebook, på den videoen som jeg ble tagget i, så la meg ut at de søkte etter 3 ulike personer. Hvor den siste var den som ville finne en sommerflørt eller noe sånt, fordi de hadde en god del kjekke gutta i midten av 20-årene. Så derfor skriver jeg det, pluss at det var veldig morsomt og typisk meg å si, så... Jeg elsker gårdsdrift og dyr, er alltid livlig og positiv. Vi ser hvordan Farmen kan påvirke
meg. Hvem du? Fortell oss om deg selv. Jeg en 19 år gammel jente, opprinnelig fra Trøndelag, bor i Oslo og jobber fulltid som influencer, mest på YouTube, men også servitør på deltid. Venner beskriver meg som veldig gira, alltid mye energi og drama queen. Fortell oss om dine hobbyer, interesser og hva som engasjerer deg. Jeg interesserer meg for mye info på sosiale medier og tror å være på farmen uten å reise klinikk kan være spennende utfordring for meg, siden jobben min er avhengig av å være aktiv. Jeg veldig engasjert og livlig jente som alltid har en sterk mening om ulike temaer som ofte skaper diskusjon. Jeg også veldig glad i å trene og å være kreativ. Har du noen spesielle egenskaper? Utrolig morsom og alltid med energi. Kan derimot svært lite om gårdsdrift, men synes det virker som en cool challenge. Dette er jo egentlig mer sånn her personlighetstrekk jeg skriver ned nå. Andre egenskaper jeg kan. Kan lage veldig god havre. For det er liksom din bakgrunn og forholdet til dine nærmeste familievenner. Ironisk nok så er jeg oppvokst på en gård, men som ikke var i drift. Jeg vokste opp med mine to storesøstre og en mor og far som etter hvert skilte seg. Derfor har venner blitt en stor prioritet i livet mitt, og jeg elsker å bli kjent med nye mennesker. Hvordan fungerer du sammen med fremmede mennesker? Jeg er veldig utadvendt, og elsker å bli kjent med folk uavhengig av alder, interesser eller bakgrunn. Jeg er ikke redd for å ta ordet, og står alltid på mitt, men kommer sjeldent ikke. Hvem du i vennegjengen? I gjengen er jeg personen som kommer overens med de fleste, om ikke alle, og ofte en buffer mellom ulike gjenger. Er det som er irriterende mye positiv, og alltid mye energi. Beskriv når du sist var i diskusjon med noen, hva handler diskusjonen om? Det var for noen dager siden med noen venninna om et drama som hadde foregått offentlig på YouTube, aka James Charles tatt drama. Handlet om å ta sider og hva som hadde rett i den offentlige debatten som foregikk. Prøvde å snakke fra begge sidene og vise hvordan begge kunne ha rett på sine grunner, men stod også veldig hardt på mine meninger om hvorfor diskusjonen var tid fra starten av. Ble veldig høylytt, noe vennene mine er ganske vant til, men på humoristisk ikke sinna. Måte. Når gråt du sist, og hvorfor? Sist jeg gråt hadde jeg nettopp sett Game of Thrones-finalen. Sesongen 8 var skuffende. Hva vil du tro den tøffeste utfordringen for deg inne på gården ved å delta på Farmen 2019? Jeg tror det tøffeste for meg kommer til å være at jeg blir den yngste i så fall. Jeg kan være dårlig på typ melkespann og mat. Det tror jeg kommer til å være vanskelig. Og elektronikk, at jeg er uten elektronikk. Er du vegetarianer? Nei. Hva er ditt forhold til slakt? Jeg har vært med på elgslakt, jeg har vært med på hønseplukking, og synes det er litt ekkelt, men jeg skal nok klare det. Hva er ditt forhold til dyr og natur? Jeg er som sagt oppvokst på bygda, på fjellet, så er ganske nært forhold til naturen og til dyr, egentlig. Elsker typ alle dyr. Har du erfaring med gårdsdrift? Ikke direkte, men har vært på besøk til en god del gårder, men har aldri levd på drift. Egentlig. Hva er viktigst for deg? Konkurransen eller opplevelsen? Opplevelsen. Kunne jeg meldt deg som storbonde? Begrunn svaret. Storbonde. Jeg kunne gjort det, men... Eller jo, egentlig, for jeg er veldig perfeksjonist, og jeg liker å ha mye ansvar. Men igjen så synes jeg det er litt ekkelt, siden jeg da er 19, og sikkert den yngste gjengen. Jeg kunne helt klart meldt meg som storbonde, liksom. Hvordan skal du vinne Farmen 2019? Jeg skal vinne Farmen 2019 ved å gi mitt alt. Jeg skal bli venn med de fleste, få alle til å like meg, men som ikke vil... Velg meg som første kjempe og andre kjempe og sånn. Smooth meg gjennom, bare være likt. Bare være meg selv, liksom. Hvilke forventninger har du til oppholdet på gården? Jeg tror det kommer til å bli veldig, veldig... Nå snakker jeg som om jeg skal være med, men jeg tror at det hadde vært veldig, veldig tøft å være uten elektronikk. Jeg tror jeg savnet en god del av vennene mine. Men jeg tror også det hadde vært en opplevelse for livet. Veldig, jeg vil ikke si avslappende, men egentlig bare litt sånn der deilig å komme bort fra alt elektronikk og sånt. Hvorfor skal vi velge deg som deltaker? Hva kan du bidra med? Jeg kan bidra med utrolig bra TV. Mye energi, drama og kjærlighet. Bare se YouTube-kanalen. Skal jeg si det? Bare se YouTube-kanalen min. Så forstå. Forstår dere hvor mye bra stemning jeg kan bidra med? Vi skriver det. Har du søkt eller deltatt i et reality-program tidligere? Nei. Har du eller har du kroniske sykdommer eller hatt psykisk lidelse eller vært avhengig av medisiner? Nei. Hvis du blir innkalt til intervju, hvilket by passer deg til? Oslo. Til slutt er det noe annet vi skal vite om deg som hjelper oss i vurderingen av de søknadene. Heter Trine Veidal på YouTube. Video. Oi! Her kan jeg laste opp en videopresentasjon av deg selv. Oh my god, jeg må ordne en video, kødde du? Jeg liker hvordan jeg oppfører meg som om det er et kjempestort problem at jeg må ordne en video til faren min, at jeg søker, når det er basically det videoen her er. Så jo da, så husk å sende link til videoen her til faren min på Facebook, by the way.
du vil se han på Farmen. Ok, la oss gjøre det. Jeg bare gjør det på fotobut, så setter jeg inn det her. Ok, okay, det er kanskje det mest kleine fotobut-videoen jeg noen gang ordnet, men ja, ja, nå driver vi den å laste opp. Du, hvis jeg blir valgt inn på Farmen, så begynner jeg faktisk å lure på hva det er denne produksjonen tenker egentlig. Altså, det er kanskje det dårligste videoen jeg har ordnet, men det hadde vært veldig gøy om jeg hadde blitt med på Farmen. Farmen høres dritgøy ut, så hvorfor ikke? Jeg vil være med på Farmen. Men nå er jeg neste steget bare fullført, og så har jeg liksom søkt på Farmen. Jeg vet ikke hvorfor jeg gjør det her engang. Altså, hvorfor søker jeg på Farmen? Det hadde sikkert vært gøy da, hvis jeg hadde blitt med, turte dere. Gjerne kommenter under om du hadde likt å se meg på Farmen. Ok, da er videoen lastet opp, og det neste, så er det send søknad, så er vi ferdig. Men da, gutta, har vi faktisk søkt på Farmen. Din innmelding er registrert. Men da har vi meldt oss ned på Farmen, gutta. Jeg kjenner til å, eller jeg får jeg får kanskje ikke lov til å oppdatere dere om jeg faktisk blir med i Farmen, men da vet dere det. Tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Hvis du likte den, gjerne kommenter under om du tror jeg hadde klart meg på Farmen, hvor langt du tror jeg hadde kommet. Og ja, lik videoen hvis du ikke har gjort det. Abonner hvis du ikke har gjort det. Så snakkes igjen i min neste video.